Åpenhet, det er en forutsetning for å lykkes. Og vi i BDO er som mange andre selskap pålagt å publisere en åpenhetsrapport hvert år. Så ser ikke vi på åpenhetsrapporten bare som et lovkrav, men også som en verdifull mulighet til å gå inn i oss selv, finne ærlige svar på hvordan vi gjør ting i dag, og vurdere om det er godt nok for fremtiden. I åpenhetsrapporten så forteller vi om hvordan vi driver selskapet vårt, og hvordan vi jobber for å sikre kvalitet i alle våre leveranser. Og så vet vi at det er områder hvor vi fortsatt må forbedre oss og utvikle oss på. Og det handler om kontinuerlig arbeid. I BDO så setter vi rollen vår som tillitspersoner på vegne av samfunnet helt øverst på agendaen. Og sikre kvalitet, det er en topprioritet for meg, for styret, for ledergruppa, for partnerne, ja, for alle som jobber i BDO. Og vi slipper aldri den ballen. Så jeg oppfordrer deg til å ta deg tid til å lese årets rapport. God lesning!